folk som du venter? Nei, Daniel holdt jo på å glemme han på banketten allerede, så... Om kongepokalen her, så er jo alt sammen godt med vokta. Jeg var i og med her, ikke, dessverre. Jeg er sikkert ikke lukket lomme eller noe sånt, og da kommer jeg til hjem i natt.